Tvei ting. Hvis Jesus skaptur, som bibelen kjøtt alle viktig lærer deg om. Hver? I Mika 5:2 og årtusen 8:22. Jeg har sagt det 100 ferier. Der både deg en skaptan Jesus. Og tar alexandrisku tekstene sier enn ta i øyntekster. Og ankra moderne bibler vil hava til å standa. Og Johannes 8:8, hin øyn gittne god. Så her har du en god som har en byrjan. Ikke en god som kjemur. Han god, og i King James Bibelen, han kom, god kom. Ta i Jesus Kristus kom, ta kom god til gjerrar. Han tog av seg holdt. Han er ikke en byrjan. Han ble ikke skaptur. Trobløysen, hvis du hever en skaptan god som hever en byrjan, så hever du ikke god. Du per definisjon så er god avgjør. God ein tru under avgjør god. Det er Bibelen er læra. Og det er vært kristendomsens læra alltid. Ortodoxer, rattur, sannur kristendom lærer det. Det er det som okra læra er. Hever Jesus en byrjan, så Mika 5:8 lærer. Og i Bibelen kjøtt alle og Viktor. Han er en uppruna. En uppruna er en byrjan. Når et land renner opp til origin. Origin til hver han fra. Og årtusen 8:22 med skapte Harrin som sin første versk. Nei, King James og Luther og gamla danska sier Harrin åtteme. Harrin åtteme. Det er noe annet. Er Jesus skaptur og hever han en uppruna, så er han ikke god, og så kan han heller ikke være til en frelsari. Så alvorligt er det her. Så alvorlig er Jesus Kristi goddomløyge og evenløyge. At han er evig god, hvis det er en G. Er han ikke til, så er han heller ikke til en frelsari. Tog at er han bare en gaur mevur, eller og øyne til øyla farligt, at kanst du finna til uten i Bibel og læra til, utrett i Bibel, at fægeren er avgjør, men fægeren skapte sonen, og en god skapte en annan god. Så hever du en vøkstur av godun, en øking av godun. Ja, så hver veit om han ikke får gjøre det atter. Gjør han det øyne, for så gjør han det atter. Så er det satanisk å gjøre sånn her. Og så lærer man, ja, så er det så øyne nærleggende. Ja, men akkurat det som Satan kom og frøste Adam og Eva vi. Det var og de skulle være som god der. De skulle være som god. Det var frøstingen av at et av trenen. Vært han. Det var det som han bjør i dem. Så er det så nærleggende, ja, Jesus, han fikk goddomligt støy, og det kunne vi øyne få. Det er det som tar før til. Og i stedet for god er god, og han er færen, sonen og halvtje anden, vet du ikke. Vi er godt nok skapt i hans mynd, vi tar goddomlige natur som Guds bøten, til halvtje anden bor i jakken. Goddomlige natur. Vi er Guds bøten, vi tar at vi er født av honom, men vi vekser ikke til å bli god der. Eller til å bli god. Og god fæger skapte ikke en annan god. Nei. At det er så ringfallslære. Hatta burde være nok. Hatta burde være alvorligt nok. Fire tykkun. Det burde være alvorligt nok, ja. Boja mer. Boja Flora, vi fer en tur om en... Boja, legg det. Vi fer en tur om en løte. Vi skal lukka lese oss til. Legg det nyer. Kom heim etter hunden. Heim etter hunden, og så vant han seg en tur. Han ligger boja etter mer 6 timer. Beger. Klokkan 3 fer jeg heim etter hunden, og så fer vi en tur.
Så kommer han vimmer til arbeid som ligger under båren og svever her. Vaska seg. Vaska seg. Mika 5:8 og i bíblium Dahls. Men to Betlehem Efrata, og en minst av Juda 1000, fra ter skal to komme han som høvdingen skal være i Israel. Fra forhånd opphav. Opphav hans studerer året opphav. Det en byrjan. Og i opphavet skapa i god. Og i opphavet, hva det i opphavet? Så sånn byrjar nei, til i fyrstene. Men ja, Johannes 8:8, her stender i fyrstene. Men første Mosebok 8:8, hva stender her? Og i fyrstene. Men, ja, her stender godt nok i fyrstene. Men og i opphavet, hva merker det? Det merker i fyrstene. Opphavet til en ting til tess byrjan. Det det samme som det enske ordet origin. Origin, til her du byrja i, du var ikke til å ære det. Du lærer dette falskt. Fra forhånd opphav hans, fra evanløkans døvun. Fra forhånd til evanløkans og fra evanløkans døvun. Men hvert hever han jo fra evanløkans døvun et opphav. Og hva er et opphav? Til en byrjan. Du lærer dette til at han ble skaptur og i evanløkans. Men det er han ikke. Han aldri skaptur. Han alltid vært til. Og han ikke alltid vært til, så han ikke god. For jeg være god, så du avgjør. For jeg være god, så du øyt ved feilen. Så hever du som enlager som feiren hever, og det hever sånne. Jeg har bøyplene til det ikke. King James sier, But thou, Bethlehem Ephrata, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me, whose goings forth have been from of old, from everlasting. For the goings forth, stender i det gamle dansko, hvis utgang til at fære ut, ikke opphav. Så at det året ligger nær, men hva til rette? Hva lærer det? Hva ber det visser? Hva sier det? Hva lærer det? Opphav lærer byrjan, men utgang til ja, til du kanst ut. Men det merker ikke opphav. Opphav og utgang pura korsutt. Så King James Bibelen altså Guds ord. Reformationsbibelen til den rette teksten. Ta dottermann, ta heima skilfyrsten tingene. Ha du Dahl og Victor kvarsen av dem. Og bibelfella heller ikke, og papsafella heller ikke. Du får aldri noen ordentlig bibel fra heimen. Altså aldri. Aldri. Hun kommer ikke. Hun kommer ikke. Om det så tøya, om det så tøyt og rette teksten her, tar høtt og det har jo vært fullt av sparlen ut i allukka, vel? Tøya at ja, spyr mig ikke, spyr helt tøyr. La meg ikke for å si det kvui. Og i året til 8:22 stender visdommen som er Jesus. The Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old. Herren åttene. Det sier gamla danska. Herren eiede meg. Og Luther, der herr hatte mig. Herren heie meg. Heie mig tjasar. Han var langt til ta han började skapa. Ta var han tjånen. Fægeren, sonen var saman og skapto. Ja, det var det jo. Hva sier Dahl og Victor? At Herren skapte han. Som sin første verske for dem. Og at vi hørt trudjar lærer. Jeg har hørt en prest, og en vittlåtan pins,
og ja, av blakarsømnen i havn, og en vittløytan pins og i Sandavai. Stand og lære hatta. Og i blakarsømnen i havn, her røyste jeg meg opp og beid høtti av pinsen noen, og falt seg pura svakt med at han hadde sett at dette var falka litt, lukst angån. Det var trutje menn som var klar til å bergast med meg, utanfyrir. Og jeg gikk en husbalk, og jeg ble tidsen til sujist nastur vi skulle brøda breie, og jeg kunne ikke slippe vi til breibrødingen, utan jeg tog at her og be om fyrgjøring for jeg ble så ytler her, at det var rævligt, falsk jeg ble så forskrekt. Altså, man skøyt bytter. Og så spurte jeg såkallega løyaren og i tog husbalken, læreren som stod her og krosset med bøyen i kvarskvall, skulle øyne for å lære det, jeg lærte ikke. Visste han sjálfur? Først ikke til litt fra, jeg spurte han, Jesus skaptur eller han evig god? Han ikke anelsfyrtøy. Ikke anelsfyrtøy. Og hver han oppalder, hver han gynnsi siste 30 år, så lufsens år i Ronavik. Og høveslæreren her sier vi for mer øynafyrna, at hun domte vel bibler som sier, og Johannes 8:18, at hin øyngytne god. Det er interessant. Kanskje vet jeg det rette. Man vet ikke hvor Jesus er. Og så skal man øydas være størkanon og løyar i ditten datten, før best lærere. Humbuk og piss. Skralltømer er ditt. Kjenn ikke Guds ord fra alexandrisku skrepo. Og er ikke interessert, og jeg vet det. Fæt ikke til at det er grunnleggende tøytning for Jesus er. Lærer du ikke rett om Jesus, så hever du han ikke. Lars til Jakob Dahls sier i årtusen 8:22, Herren skapa i meg som sin første versk i forhånd, og han gjør det nekka anna. Hatta var Dahl. Og så sier du, ja, men sjur, vi har hørt snakk om at her særlig ofte. Ja, det kommer mot hjertet enda enn her. Og Victor sier det samme. Vi skapte Herren som sin første versk i forhånd, som alexandrisku skrepo. Jeg tror en skrep på bøybel til det var baptistar. Kan jeg halsa kvarjon til øynaste øynen av det. La John sjå kvært i døyta. Hvordan føyner pådreier og tegnarlige rujtjer og pådreier. Og høgt opp i skalan og ditten datten. Veldomter. Og i Mika 5:8 stendur så Victor Danielsen, men til Bethlehem Efrata, som så lydde hever tøya til å være mellom 1000 juta. Urt her skal øyngenga mer ut, som skal være høvdingi Israels. Uppruna hansara er i forhånd, fra forstøyar døven. Hvis vi hoksa om et menneske hver hever tøytun uppruna, så er det hver du er fra. Jeg har min uppruna i Ritvik. Jeg ble født av stovegalven av Kroagile. Av Kroagile nummer 2. Av stovegalven. Jeg er født heima. Her har jeg min uppruna. Det her er fra, det her er byrja i. Til mitt opphav, til min uppruna. Jeg var ikke til æren, varst du. Men sier du hett om Jesus at han er en uppruna ur forhånd? Fra forstøyar døven er verre enn det som Dahl sier. Dahl sier fra evenløggan. Det er høyast alt rettare, og det er det som King James sier, det er fra evenløggan. Men det er ikke uppruna, hvert ikke uppruna eller opphav, det er utgångt. Utfæring, færing ut, det er at man fer ut, for å gjøre seg, og i mån til å halda seg inne. Her som man ikke gjør, her som man ikke får skapa en, så får man ut og får skapa. Jeg er frelstur i Guds blaue.
Kjeptur vi Guds blaue. Jesu blau Guds blau. Jesu blau Guds blau. Acts 20, verse 28. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. Hvis du heldur god bare god feir, så jeg var det god feir som kom og kjøpte oss den blaue, nei, det var Jesus. Jeg tenker Jesus til god. Og Jesus god. Han ikke en godor, han ikke en gitin godor, han ikke en skaptur godor. Han en komin god. Ikke godor, han god som kom. Ja, men kjenner du overhøver til Nye Testamentet, har du lyst Johannes? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The Word vi står om. Og så vers 14, and the Word was made flesh, was made. Ikke became, men was made. Så året var gjørst til kjøtt. Året var til, men det ble gjørst til kjøtt. Det er som Filippe brev 2 år lærer, at han tok av seg mannlige mynd. Og var funnet som mæver. Fanst som mæver. Han avkladde seg Guds mynd. Altså til tikkenen han hei, ikke til at han ikke var god til han kom, men han avkladde seg til dårdene som han hei i himmelen. Han kom ikke i fotlare dård, men han kom som god. Hei han kom i fotlare dård, så hei han ginnje som tar sjauan oppi av ombrøydingarfjallen og i Matteus 16, og til at holdt oss slett ikke. Så det bare slett til. Filippe brev 2, leser jo i engelsk King James, fra 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, han var i forme Guds. Ikke lykløyga, i forme. Erst du i forme Guds, så erst du god. Han var i forme Guds. Thought it not robbery to be equal with God. Guds sonur var i forme Guds, til han god, og var alt god. Helt ikke ran å være gode lykur, eller gode javner vi god. Vi kvann, vi god feir, på det, til han det. Og være det, og har alltid vært det. But made himself of no reputation. Gjørte seg sjálvan av ongun omdøme. And took upon him the form of a servant. Tog på seg formen av en tjenare. And was made in the likeness of men. Was made. Så hver gjørte det? Halli anden. Tog året, og kraftens haksta skal komme iver til seg i angelen ved Mario, og kraftens haksta skal gå skugge iver her, og tog skal litt høylige ting som vi født av til å være kattlet sånne Guds. Han tog Guds son ur himmelen, og gæt han ur løvmøren av en jomfru, og God kom. Og gjøk noen et mannsbad, Mario. Han fullt menneske, til han menneskesåneren, til at Maria var hans mauer. Han fullt god, fullt sånner gods, til at høylig anden kom, og tog han ur himmelen, og gæt han løvmørne av Mario. Ta Jesus føddest, ta han føddest, ta kom god til gjerrar, og menneskesåneren. Fullt ut mævor, fullt ut god. Ikke en godur, ikke en giten godur. Og ta han ble giten i løvmøren av Marie, ta ble god ikke giten. Ta kom god. Du teta som Bibelen lærer. Bibelen lærer angast enn god ble giten. Du en giten av en byrjan. God kom. Så vil ta vite at hvor jeg sier kom. Vi tar langt å lese det her i Johannes 8. Men let dere også lese det her. Hette ting som jeg har lært i året, og ikke lese ikke ut da. Så helt du det, etter en skøv av platta. Jeg lurt av hvis du hever ho, og let være hvis du hever ho. Det var bare til at dette tar ikke til høyrast.
Jeg var myndelig han ekvåsning, ikke? Fyrra Timotheus 3:16, and without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Mykjelig løgndardømmer godlig løgans. God var givet til kjenner i kjøtenen. Nei, god. Jeg har ikke Jesus som kom. Ja, da Jesus kom, ta kom god. Og fyrsten var året var så god, året var god. Og året var gjørst kjøtt. Det vil si at året god. Og han som ble gjørt til kjøtt, det var Jesus. Det vil si at ta i året ble gjørt til kjøtt, da ble Jesus gjørt. Han kladde i osse, tog osse tennere mynd, det vil si at var funnet som mævor, fanns som mævor. Hva var han åren? Han var i form av Guds. Du i form av Guds? I form av mans? Det så jo mævor. Det som i form av, det som 100 grader han her. Han i form av hunds. Så han en hunter. Du i form av Guds, så du god. Jesus ikke en giten goder, han ikke en skatter goder. Han ikke en goder, han god. Han ikke fægeren, han soneren. Fægeren god, soneren god, og halvt anden god. Ta Jesus kom god. Og kjeptur vi Guds blaue. To Jesu blau som rann for meg og Golgata krosset til Guds blau. Det ta fær til høyla anna, til høyla en og et annet ljau. Ta fær pøypan et annet ljau, som man sier. Ta sutt vi ut som kjeptur vi. Og ta du skilja til at hvor hans blau kunne gjalda for alla synder hans. Og ta gjør det. Alla synder hansins. Halleluja. Alla synder hansins, ja. Hvis det hans brev. Kom her. Hvis det hans brev. Kapitel 2, vers 8. My little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. And he is the propitiation, Tríbeinti. Tríbeinti, ikke bare gjaldingen, men Tríbeinti, han gjør godt for det. Han ikke bare rindar skuldene, men han gjør godt for det. Han gjør noe som bøter. Bøter, sare, bøter, alt. Som gjør det som om det ikke var hent. Ta det over til møte og fær sitt versk. Han sier frelse, han sier fyrtjeving, han sier nøye, han sier lov, han sier halvt andre. He is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Also for the sins of the whole world. For synden skjøtten høymenen. Johannes 8:22. The next day John seeth Jesus coming unto him, and saith, Behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Han tekur burtur synd heimsins. Ja. Men så det at du måst tryggva og teka vid tui. Tui Johannes 3:6 du sier, He that believeth on the Son hath everlasting life. Han tror av sonen hever evet verande liv. And he that believeth not the Son, han tror ikke sine nun, shall not see life, skal ikke suja liv, but the wrath of God abideth on him. Men vrøye Guds verande av honom, han som ikke tror, herfor nøyen og alt fletsan, alt forboi. Og til han går at du sammen vi, Markus 16, sjálvande. Markus 16, fra 15. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Så det var ikke automatisk. Det var ikke sånn at han var deg, og nå var bare alt frelst.
Nei, vi skulle ta bådskapen skal prætikast, gledebådskapen, for hver en skapninge. Alt skulle høyre det. He that believeth, tror hver bådskapen, gledebådskapen. And is baptized, skal man også bli døpter, ja, det skal man blive. Og det er under vatten og sjøen i Etlandet. Og julemanna og i 1955. Ikke døpter nekkar kyrkjo, døpter sjøen. Halleluja. Jeg ble pinkobadna sprinklaver som nøyføringer, men det var ikke nekkar døper. Ikke det døper frelser, men døper skal gjerast. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Men han tror ikke skal være helldømter, damned, ikke judged, ikke dømter bare. Nei, damned, det er en avviserdommer. Lærer Bibelen til, ja, lærer til. At det er en av Guds læren Kristus her, og i Hebreerbrevet 6, 8-2, det er avgjørdommer. Ta i den siste dommer og fetter sånn avgjør. Det kommer ikke at romatrater. Og det er ikke, han stekker ikke til sånn avgjør. At det er avgjør, eternal judgment. Eternal, har du til Hein Lutzen, avgjør. Det er ikke til helvete som kommer opp at 2017. Det er ikke mange opp at det. Jeg kommer opp at det er 40 eldskjeg, men det er bare verre. Du må fatt bli frelst. He that believeth not shall be damned. 100 avtalen. Men hør, jeg ble ikke liv å lese her i Filippebrevet 2. Made himself of no reputation, and la meg lese fra 5:8. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in the fashion as a man, vi han funnen og snie som mæver. Han var fullt ut mæver. Øysene. Menneskesåneren og såner Guds godkommende kjøte. Såner Guds er andre personer i trøyøyntene. Han er øysene god, han er avgjør god. Ikke skaptur, angan uppruna, avgjør. Lær du ikke her, så er du en falslærende klotte. Atler som du er, og du kan vente om rump og stump. Det kunne tid ned i luftsens år. Opphever jeg menneskene til goddomligt støy, og vet ikke til at Jesus er god, og alle tenker vi er god der. Gjør han ikke på seg, vi vet, hva tid er tid, vi vet, og Jesus, nei, for det. Det kan fylke slett, kan ikke fylke det kun, kan slett ståle på det kun. And being found in fashion as a man, and he humbled himself. Eimukte seg. And became obedient unto death, som mæver, ta han var komen. Så gikk han undernæka, lojen, fægersens vilje kom til skjøntar her, og Getsemane, og han tåg det, han gikk under det, og så ble han tidsen, og så punter og døye. Og han døye, han løy deg han i likamnen. Han ser ante døye ikke. Han ser ante for uronen, og for nyer og prætka for anden som vil varvåsle. Han ser ante døye ikke. Pinsaner i førjen er nekker falslærende klottar. Er sjálfur pins, er doktor holde andan og by i tungkung, hva er det morgon? Og følge Guds eld og kraft i meg kvann det. And became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Halleluja. Jesus er ikke bare Herre, han er også Herren. La meg lukke disse her for der.
Jeg har langt tås en halvan tøyma. Fyrra Korint 12, fra vers 8. Now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant. Ye know that ye were Gentiles, carried away unto these dumb idols, even as ye were led. Wherefore I give you to understand that no man, speaking by the Spirit of God, calleth Jesus accursed, and that no man can say that Jesus is the Lord, but by the Holy Ghost. Sørst du, det som lærer deg nå til å si vi halka andan, at Jesus ikke bare Herre. Takk om til andan sier, alt det som i helvete og i hjørne og i himmelen kom, alle sier Jesus Herre. Men han som har en åpenbering av hvor han av sånn som Peter heier, to din salva i Guds. Vi vet også til at han ikke bare Herre, han Herren. Han Herren. Ikke her vi sagt at han fægeren. God God fæger, God soner og halvtje anden. Herren God fæger, God soner og halvtje anden. Her ingen kapping med til der. Men nekka som Jesus ikke til fægeren. Jesus var omkant fægeren, fæger var omkant soneren. Og anden ikke Jesus, og Jesus ikke anden. Men hele anden ande hans ande soner, sånn sier han givet. Men det er at han kommer jøkne Jesus. Ja, halleluja. Så mye har vi å si, og Herren sikten til, og vend til sanna trygg på rette lærer, og avværer skal du være, så skal du så en dans med å ha sannlagen fra meg, og en ferdig igjen, til det eneste var, og du skulle få en rette sanna bøybel, mot hjertet som skal bresta, men gjev det ikke, ikke så vel. Vi munnen og tvøymen eller trimen vittnen skal hver søk standa først, sier Guds ord. Det vil si at det noe lærere, så skal han ha 2 eller 3 vittner til vårt, og i skriften til å kunne standa. Og jeg husker at her, til vårt falslærerne, jeg har hørt falslærere, bæg i misjonshusene Glivron, Blakarskaféen i Havn, og i en pinsasæle og i Vavon, lært at Jesus Skaptur, en satanisk falslærere. Hver stod der og han, tar stod i Mika 5:8, og i årtukken 8:22. Men her bare 2, så husker jeg, ja, men han læreren hever fotafeste, og i kristendavnen fargen, og han har en dundrande falslærer, hver hever hun så 3 bøyn. Hun hever så 3 bøyn og 4 Peter 3:8. Det hadde fører til at Jesus døde andaliga, og at han måtte endurføast andaliga. At han døde andaliga, hvis han måtte livande gerast i andanen, så måtte hans ande dodja. Og det er det som det lærer, og det er det som det fører til, at han går alt sammen, at det er samme falslærer, og tar læres av falslærerne her, en større part av pinsen. Ikke atler, men tog verre en part og vittløyder ut i at her. Men hatt det grauer av båten ut av bíblium, og hatt det en annan ande, tog hatt det en annan Jesus, hatt det en falslærer. Høyleg anden ikke vittar i falslæregalnet, kan lova der fyrir. 4 Peter 3:8 sier til at, og i Bibelen sier Dahls Viktor, at han var livande gjørd og i andan. Ja, så døg han seg ande. Hvis han seg ande som måtte livande gjørast, så måtte han dodja først. Du kan ikke livande gjøre det som langt livande. Du livande gjørst det som dett. Men den sanna Bibelen sier til at han var livande gjørd av andan. Han la deian i kjøten. Det som han døy av krossen. Han sa kjøt døy. Men så langt i neste verset stendet til at anden fører prætka for anden som var i varvørslo. Han sa anden fører vi halka andan og prætka. Det så som den stendur. By which vi kvarjon til vi halka andan til det som stendur i vers 8. Det siste året er. Quickened by the Holy Spirit, the Holy Ghost. Han var livande gjør, han lå i deian og likamnen, men var livande gjør av andan. Så jeg har skåret seg her liktene her, og jeg synes ikke det er fullstendig fri. Jeg vet jeg har rett lærer, jeg har klassiske kristne, protestantiske lærer, jeg har en sann bøybel av ikke da. Det var det ikke, det er ikke alvorlig sammen.